Hallo, hallo, dette her er Snippy, og velkommen til en liten informasjonsvideo. Tenkte rett og slett at jeg skulle lage en video der jeg tar og snakker litt om hva som har skjedd på kanalen, og hva som kommer til å skje på kanalen fremover. I bakgrunnen så ser du at jeg åpner opp noen pakke. Det var da når forsvarsspillerne Team of the Year var i pakke. Da prøvde jeg å åpne noen pakke, se om jeg klarte å få en god spiller. Jeg tror ikke jeg fikk så veldig masse bra spillere, men uansett det er ikke det som denne videoen her skal handle om. Det skal være en liten informasjonsvideo. Og det første jeg tenkte at jeg skulle snakke litt om, det var rett og slett av hvorfor det ikke har vært så masse videoer på kanalen min i det siste. Det har seg nemlig sånn at den siste videoen som kom på kanalen min, den kom 24. desember. Og det er nesten en måned siden, så jeg tror nok at det er en del folk som lurer på hvor i alle dager er det Snippy er blitt av. Han søkte på YouTube, hva er det som skjer? Det som skjer, det var det at rett etter jul, så tenkte jeg at jeg skulle ha en liten YouTube-pause til frem til nyttår, da i romjulen, da tenkte jeg at jeg ikke skulle lage noen videoer. Men så tenkte jeg at jeg skulle starte rett etter nyttår, dessverre så gikk det ikke helt sånn, fordi at jeg var syk, veldig dårlig i halsen, hadde ikke stemmer. Og da er det litt kjedelig å lage ut videoer når du ikke har stemmer, det går rett og slett ikke an. Derfor så var det en liten pause, og så kom denne stormen Nina, tror jeg hva den heter. Hvert fall en storm kom, tok strømmen i hele huset, og vi var uten strøm i 3-4 dager og sånt, så det var ikke så gøy det heller. Men nå er i hvert fall stemmen begynt å bli bra, og vi har strøm og alt er bra. Så nå kan jeg ta og begynne å legge ut YouTube-videoen. Første videoen, den kommer allerede i dag. Det er rett og slett en wager-kamp mot FIFA-guttene. Spill om 250.000 mynter, så håper at du har lyst til å se den videoen der. Kommer nok til å spille en del Wager-kamper fremover, så hvis du har lyst til å spille en Wager-kamp mot meg, så er det veldig bra. Send en melding til meg, så kanskje vi kan spille en Wager-kamp. Og da tenker jeg kanskje spesielt på deg som har en YouTube-kanal der de laster opp FIFA-videoer. Om du har lyst til å ha en Wager mot meg, så send en melding på YouTube, så kanskje vi kan ta og ha en Wager. Det hadde vært utrolig gøy. Og så kommer det nok en ny episode av Kampen om gull ganske så snart den er faktisk ferdig redigert. Klart å legges ut på YouTube, så den kommer om ikke så alt for lenge. Det kommer også en ny episode i Minecraft-serien min, og ikke så alt for lenge da heller. Så du har mye å glede deg til på denne kanalen her. Og til slutt så har jeg lyst til å si en ting til. Tusen takk til alle som abonnerer til meg, det er utrolig bra. Og det er faktisk ikke så lenge før vi går over 1000 abonnenter. Vi har kommet et godt stykke over 900 abonnenter nå. Kanskje klarer vi 1000 abonnenter før januar er ferdig. Ser faktisk sånn ut, det er utrolig bra. Utrolig glad for at så mange har lyst til å abonnere på meg. Så mange har lyst til å se videoene jeg legger ut. Det gir meg utrolig mye motivasjon til å fortsette med YouTube. Så en stor, stor takk til alle som abonnerer på kanalen min. Men nå tror jeg at jeg tar og avslutter denne videoen her. Fortsett å følge med på kanalen min for å komme med mer videoer fremover nå. Ha det bra!